til Flensburg. Og så det er ganske varmt, ja. Så med det at vi gidder ikke å skifte shorts, for at Karianne orker ikke å stresse med det. Og Karianne liksom sjef til klanen, så da, ja. Da tør vi ikke gjøre annet enn å bare sitte stille her. Karianne med sveisen. Karianne, nye Karianne. Ja, nye Karianne, ja. Det er nye Karianne. Ja. Vi har mistet stemmen, da. Men det gjør vi ikke det. Jeg tar og zoomer i nye Karianne, ja. Ja, gjør det. Ja. Anne-Marie, du liker noe av det her, du? Ja, jeg gjør det altså. Det går veldig bra, sikkert. Anne-Marie, nå blir du med. Nei, nå blir jeg da. Nå skal vi se hvor mye du får skyld. Åh! Alt det! Skulle du gode? Ja. Det er så morsomt at du har spillet. Jeg spiller det. Kristin er med. Maike, har du all oversettelsen klar? Hadde jeg nå i Flensburg, og her står jeg med dirigenten, Anne-Marie. Og Anne-Marie, du er jo kjent for å ha en utrolig god appetitt bestandig. Og hvordan smaker måltidet her i Flensburg? Helt fortreffelig! Hva er du mest fornøyd med? Den kjøttkaka. Det smakte akkurat som mors karbonade. Du er lykkelig nå, da. Kjempeglad. Thank you.
Kino Osten og Brygg. Det tid for lunsj. I år det Jan Arndt da, som valgte som skjære sammen med Solfrid og Farin. Det kniven skarp, Solfrid. Det suksess. Jan Arndt har jo sånn trening. Den her en dårlig kniv, for den skjærer skjevt, den skjener ut. Det ikke noe med fagkunnskapen å gjøre. Nei, det har ikke det. Det vet vel du fra sist tur? Ja, selvfølgelig. Ja. Så Robert, har du spise for noe? Har ikke kommet langt på spørt på meg nå. Altså Martin har to stykker med jordbær. Ja, det går på jordbær. Gikk det bra, Stine Lill? Ja, heldigvis. Det var like før ikke de gjorde det. Og ellers? Ellers er det bra, nå er jeg blid igjen. Det bra. Ja. Ja, Mona, nå du inne. Ja. Ja, da. Bussjefen, tar ordet. Ja, det meg. Og jeg skal fortelle litt om gårsdagens sang. Jeg kan jo fortelle at pastoren... Ja, nå har vi ikke så mange minutter, altså. Ja, men må jo få med det da, at pastoren sa du var veldig naturlig, og at vi var vår selv. Ja. Det var vi jo, Anne-Marie var absolutt seg selv da. Ja. Begynte å skrattle en av sangene, sånn at vi mistet konsentrasjon, typisk. Men vi var veldig flinke, synes jeg. Og turen har vært veldig fint til nå. Ja, hvor vi nå? Det må du få med her. Hvor vi nå, Jan? Ja, nå vi rett vest på Køln mot grønnen til Belgia. Ja. Nærmere oss Belgia, ja. Har du sett noe så grusomt som de nye brillene til Åke? Jeg har brukt det i flere år, og den synes du aldri har stas med ditt. Det verste er jo at Åge bruker da solbriller i regnvær, og det er jo litt spesielt da. Det er det. Pølsa var god. Pølsa var bedre enn jeg kunne forvente, og smakte faktisk bra. Ankomst Liège om en time eller to? Ja, drøye timen er det vel, så det ligger jo veldig greit. Det har ikke vært noe kø i dag, så det ligger en time godt hvert foran skjema. Her går det på Hardangersøm. Ja. Nei, ikke akkurat. Var ikke det du skulle bli filmet opp ned, Håkon? Ja. Stian, vil du ellers sove? Jo. Jo, vel. Det regner. Er det spennende? Det er akkurat fint. Akkurat fint, ja. Nå snart. Hei. Skal jeg lente deg? Skal du sende en hilsen hjem? Det er hilsen mamma og pappa. Ja. Du kan hilse Larvik. Ja, jeg gjør det. Er det romantikk? Nei, det er engelsk. Ikke skryt nå. Alle vet at dere kan ikke noe engelsk. Utrolig bratt ned til sentrumkjerna. Da har vi Odd og Jan Gunnar og Åge som er, har gått en tredjedel av trappa våre. Jan Gunnar begynner å merke kjøret. Hei, tydelig. Inntrykk av Liège-Odd? Jo, det kupert her. Du skulle stått helt ned i bånden av trappa, så hadde du fått med hvor lang den virkelig var. Jeg bare snur meg rundt nå, da du går forbi, så følger jeg deg nå. Ja, ja. Så jeg elva her nede, da. Den vi ikke fant i går. Den heter Møs. La Møs. Mjøsa. Mjøsa. La Mjøs. Det er ikke nedført til frokost, du. Gras og Long, som ligger nord i Liège. Her skal vi konsert i kveld i et tilsvarende grendehus eller noe sånt nå. Så er vi hoppet på fullt hus. Thank you.
da klokka blitt 5:05 på lørdag morgen. Og vi I ferd med å skal pakke bussene. Vi skal reise om en snau halvtime. Vi utenfor Baptistkirka I Gras og Long I utkanten av Lierstad. Her har noen bodd, cirka 35 stykker. Resten har vært fordelt på 3 andre kirker, så vi har bodd 4 forskjellige steder. Det jo en ny erfaring da, men nå klart å avreise snart. Hatt en fin tur hit til Lers, og vi gleder oss til å komme videre til Rendsburg I kveld, hvor vi skal ha konserten. Gikk bra med konserten I går? Det var strålende jubel og suksess, det vi har vel snøtt hatt noe tilsvarende som måtte vært en gang I Peterborough I England. Det var nok litt sydlandsk over stemningen I går kveld. Eller å stå opp 5, det veldig tidlig. Men du, Dorte, hvordan har du det I dag? Hæ? Si det litt høyere, for jeg hørte ikke ordentlig. Du, har du mistet all stemmen på syngingen? Hæ? Da sier vi takk til Dorte. I måte det ingen som trøtte. Nei da. Bare vent her, vi får kunne få dra. At alle skal komme. Grianette I kjempeform. Ja. Tim. Jeg hater det. Trine, har du sovet godt I natt? Ja, jeg har sovet veldig godt. Det gjør det. Trine sover. Det holder nå. Tone, du slapp nesten unna. Herlig. Hva det? Ja. Veggen? Solbjørn så treg her, altså. Ja. Nei. Skal du holde dette her med? Se, det aldri skjønt. Guro, nå nesten bare deg vi venter på også. Du ser at fennskjøren har fakt der. Ikke film deg og ikke film meg. Ganske få min utenfor Leverkusen. Kan se hvordan stemningen her nå etter en hard gårdsdag. Din bussjåfør, hvordan formen I Aguna? Ja, det bra måler min. Det glir godt, greit unna. Greit. Over skjema. Langt over skjema. Jeg synes du litt hissig på gassen noen ganger, men. Går det for seint foran der? Går for seint. Ja. Jeg synes litt etter gårdstånd spreken, det må være deg, Harald. Ja, det stemmer det. Jeg synes du har ligget og purket deg hele formiddagen. Jeg må skjerpe deg, jeg har ikke sovet før, jeg. dere ikke enige? Nei. Jeg må det så godt. Asj. Vinner du? Nei. Båta alt bare. Kristin Mattis. Nye navnet, Kristin Mattis. Han var mega, altså. Har du noen kjekke gutter I Belgia? Nei. Hva var han helt for noe, Solbjørn? Sebastian. Sebastian. Sebastian var mer av. Fikk du adressa? Nei. Ikke det heller? Hvordan skal dette gå? Det var bare en som hette. Det går bra, det. Nei, og så var det en som hette. Du har bestilt første fly til Belgia igjen. Hæ? Du har bestilt første fly til Belgia. Nei, det ikke så... Gikk jeg så stendig til hupa da? Ja, nå må jeg slappe litt. Har du lyst til å klare å holde deg på avstand etter konserten? Ja. Det gikk greit. Da har vi den glede av oss å intervjue deg. Ja. Og hva synes du av korlederen om innsatsen ditt? Det har vært veldig, veldig bra. Veldig, veldig bra. Har det hatt hatt å si? Lindis, begynner brød å bli tørt nå? Det begynner det. Så vidt, liksom sånn, bom. Støvd ikke holde en nåd. Vi kan vel si at vi kjøpte brød på tisdagen, og nå det lørdagen. Det begynner å bli myggla nå. Det begynner å bli grønne. Hva?
utsikten rett i kirkens hage, vet du. Hæ? Det luksus, Lilland, å bo her? Ja, det luksus å bo her, og det var luksus å bo i Belgia, for jeg hadde dusj der også. Ja. Hvem som har dusjen? Maike, i dusjen? Det andre dusjen i dag, altså på Maike. Nei, Maike dusjer ikke da. Her du pumpemann. Ja, men det var greie rom vi har fått her. Veldig fine rom, ja. Her det så bra som kan ha det, vet du. Det var jo.